Oui, jeg må stikke meg 20 minutter. Ok. Prøv å klare den da. Mm. 360 000 poeng. Ja, jeg er heldig hvis jeg klarer 100 000. It looks like Zolot has been through here. If my maps are correct, he must be heading to the tomb in the middle of this lake. Vi er der, ok. Escape. Escape! Oh. Det var du som måtte trykke. Jeg trykte dobbelt, oi. These lands are poisoned by the mirror. Oh my god. Ooh. What the fuck is this shit? Det er en plante, ser du ikke det? Og de er giftige. Ja, men hvordan skal vi gjennom her da? Kanskje uten å skyte de. Ok. Holy shit, fuck. Bruker du hagle? Mhm. Jeg skal prøve hagle full fart. Bytte ut den, sånn. Det er klar. Kjem du? Mhm. Der er det igjen, jo. Åh, det er han der, en stinken, ok. Her skjer det noe. Selvfølgelig ikke han selv som skal ha sin revenge. Ah, shit. Du vet ikke hva noen inne har gått, sant? Hæ? Du vet du kan holde inne når du skyter med hagla. Hva det er? Du kan holde inne når du skyter med hagla. Ja, jeg er klar over det. Ok. Da skyter han flagget. Daven! Du merker det nå? Ja! Han har skjøt litt raskere enn bare trykket. Hagla er nesten semi-automat i det spillet. Hva i helvete? Må du ro deg helt ned? Nei! Slapp helt da. Nei, jeg vet ikke. Det var masse poeng der jeg ville ha. Granatkaster hvis du vil ha det. Mhm. Vi trenger granatkaster den her. Punktet. Hum. Hum, hum. Sånn. Du sa jo vi ikke trengte granatkaster. Nei, jeg sa vi trenger den. Ok, nå må vi opp og videre igjen. Ja, tilbake. Masse poeng. Vent litt, vent litt. Da. Daven. Jeg tror det er tomt der inne. Oi, dytt meg opp. Nei, kan han hoppe opp der? Klarer du det? En. Min tur. Litt ekstra utfordrende. Så. Bruker du stekka? Nei. Jeg hater knappen. Det er giftig. Kom tilbake, ja. Ser du at jeg hostet eller mistet liv? Nei. Akkurat.
Kan du hoppe over hit igjen? Hvorfor skal jeg gjøre det? Får vi hit vi skal, tror jeg. Ja, hva hvis vi fikk atombombe der borte da? Vel, synd for oss. Jeg ville jo dit. Det skulle jo vært synd for deg. Nei. Se... He wants to see nukes. Ja, han er litt større enn de vi vanligvis møtte. Han er en bilt. Ah, shit. Nå kan vi gå der nede. Nå var han som var jævlig dårlig i magen. Ja, fikk jeg ikke den. Opp her, kanskje først? Kanskje det er noe. Nei, det var vist ingenting her. Den åpner seg sikkert etter hvert. Au. Hopping er ikke din sterke side. Nei. Ikke på dette spillet i hvert fall. Guild Wars 2 var litt bedre. Ok. Ja, det var en del jumping puzzles der. Mhm. Det husker jeg. Jeg tok et par av de. Det var et helvete. Ok, jeg tror vi bare skal springe her. Ouch. Hvis du ikke har skjold, hva faen gjør shift hos deg da? Taua. Hæ? Taua. Åja. Nå viser han ned her. Ja, jeg vet jo det, men det stinkstenker jo der. Stinkstenker. Ha. Så du der blokkerte raketten? Nei, dessverre. Den gikk inn dit og var grunnen til at de blomsterne den eksploderte. Au. Vent. Ok. Ah. Jeg ser hva jeg skal gjøre det her. Åja, jeg ser. Så må jeg skjøyte meg med hagle. Hæ? Så må jeg skjøyte meg hagle. Åh, ah. Jeg har lyst på den hagle der. Ja. Ja, når vi kommer ut så går vi oppover, se om vi finner en eller annen bonus-ting. Jeg gjorde klippet. Opp her altså. Nei, her var det ingenting. Bare noen få diamanter. Dæven, hæ? Hei. Helvete, jeg klarer ikke å treffe han der oppe. Sånn. Åh, akkurat jeg kunne tatt han. Merkelig. Det er som regel da jeg tar han også, men jeg kan ta han. Ja, lite helse. Mhm. Se. Jeg tipper... Jupp. Jeg hadde rett. Forstår du hva vi skal gjøre her? Mmm,
tror det. Vi skal skyte ballen med RPG, med raketkasteren vår. Det der, ja. Hva er dette for noe? Det var jævlig mye enklere enn det du skulle ha det til å røse ut som. Ja vel. Jeg sa hvis du skyter ballen med raketkasteren. Så enkelt var det. Nå er vi opp der han sverigjævel var. Han som hadde alle mageproblemene. Mhm. Helse. Hva er det her? Sikker på at du går rett til veien. Jeg skulle bare ha diamantene som var der. Ok, der må jeg kaste en speed. En speed. Ja, samme faen. For trøtt å bry meg. Hei! Faen dog da. Sånn. Nei, ja, faen, jeg trodde jeg hadde kommet opp trappa. Vel, en av tre fyrstykker å hoppe. Ok, jeg tar den en gang. Nei! Jeg har ikke tenkt å ta baki der. Ja, kommer du? Du hadde tenkt å ta baki der? What the f... Ah, payback, eh? Jeg har ingen plan om å slippe nå. Og jeg har sett fast i første øyka. Best å ikke skyte igjen, jævla. Jeg skjøkte ikke. De åpna seg selv. Du, Han spytte gassa på oss. Åh, smått med fucking poison damage. Men ok, vi vet at det er noe der borte, så da skal vi til venstre. Se om det er noe her, full fart. Nei, det var ingenting der, ok. Så du vil at jeg skal hoppe på den? Selvfølgelig. Det går ikke, vi må gjøre det herifra. Du må dytte meg opp via skjoldet ditt. Eller jeg kan gjøre sånn, kanskje? Ja, vær. Sånn, hopp nå. Kolds. Oi, går det? Tror det, ja. Ja. Au, au, au. Hvorfor får du orgasme og får poison damage? Jeg vet ikke. Kanskje det var ikke sånt. Vent. Ok, du må hoppe over der. Fuck det, hvis du vil vente inn i gifta, så vær så god. Ja, ok. Au! Ouch! Åh, en hodeskalle. Her nede var det noen diamanter. Det var en til der, tror jeg. Nei. Jeg kommer her. Nei, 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 nei. Du er awesome. Mhm. Jeg må føle seg at denne bror kommer til å dette ned. Ja. Jeg skal akkurat se, jeg vet. Jeg har en følelse om at du vet hva som kommer til å skje. Åh?
merkelig. Ah, jeg fikk den siste. Oi, helt sikkert lite helse. Da vil jeg ha den. Fikk vi begge helse der? Ja, se der, ja. Ja, det er jævlig rart. Noen ganger skjer det, noen ganger gjør det ikke. Hei, en hodeskalle. Kom igjen, dø! Au, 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 au! Au, dæven, stekker! Åh, det er flere der. Helse. Åh, fikk jeg den ikke? Jo. Kommer du? Jeg tror... Nei. Holy shit! Ned her. Opp her. Ned her. Vi kom derifra. Nei, jeg kom derifra. Ja. Alt. Jeg må bare se etter knappen, så jeg ikke trykker på Windows-knappen igjen. Helvete, skulle dra meg med tau på land for. Går du å dra inn andres bakken? Ok, hva skjer? Ah, vi må springe og sprenge den i der. Ok. Ja, men du klarte det. Ja. Nå er dassen åpen. Ja. Ah, jeg sendte en ammunisjon der. Eller du lyst til å prøve? Jeg synes det blir for lett. Jeg gjør ikke sånne ting som ikke utfordrer meg i det hele tatt. Åh, dammit, faen! Jeg følte etter deg. Ja, så hadde du... Nei, det gjorde du ikke. Jeg følte etter meg, så hadde du overlevd. Nei, jeg følte etter deg, men jeg var et lite sekund bak deg. Akkurat. Så jeg ble truffet av pilene som kom opp, eller spydene. Ja, kom det godt. Det er så den tyngste jobben her. Ja, hold en fucking tau. Ja, jeg må jo... Hvis du ikke tatt i den fucking tøyet som henger fra tampongen henne, så sydde jeg sammen til det tøyet der. Det var det sterke sammen. Lara MacGyver, bitch. Lara MacGyver? Nei! Åh! Ok, det er ikke over enda, tror jeg. Faen da. Lara MacGyver, faktisk. Jeg dør. No shit. Ah, faen! Nei, oh shit! Shit, nei. Nei, jævla fitte!
Hva i helvete gjorde du? Ja, ja. Jeg lurer fortsatt på hva i faen du gjorde der. Hei, oi. Det er et mysterium for meg. Killstil her. Du snakket. Ja. Bare for at jeg har over 100 000 poeng nå. Ja, kun derfor. Hvor i helvete skal vi? Er det der? Ok, nå går vi tilbake igjen. Jeg har lyst på sånn inngangsdør. Da går vi tilbake igjen, sier jeg. Hvorfor tilbake igjen? Det er kanskje sånn down, for faen. Ting her borte. Det er kanskje noe her borte vi kan lute. Ja, gjenopplever deg. Der var det ingenting. Ta helst, du. Jeg tror jeg ikke skal unngå å bruke usiene mine resten av banen. Ja. Tygg opp ammoen. Jeg må ha... Nei! Det er alt for mye nærkontakt med fiendene med den. Stell deg nå på den andre knappen. What the fuck? Det er disse. Nå må jeg tilbake. Kom etter meg. Her var det masse snacks. Ja, du teleporterer overalt, du. Hæ? Ja. Still deg opp på den andre, du. Ah, you fuck. Run! Hæ? Spring! Spring! Dette... 21 minutter og 36 sekunder. Vet du hva det betyr? Ja, at det er 36 sekunder for sent.